19. desember. Håper du har en veldig fin tirsdag. Jeg har akkurat hatt et koselig besøk av en god venninne, så jeg har bakt litt julebrød i dag morges, som vi koste oss med til lunsj, sammen med litt kaffe og en god kjas. Så det var en veldig fin og rolig formiddag. Hvis du var innom meg i podcastepisoden siste i november, så du at jeg strikket på denne, som jeg har på meg i dag, Ranunculus, i Dale Kidsilk Erle. Jeg hadde 69 gram til overs fra en annen genser som jeg strikket for noen år siden. Og det har bare lugget ned i en sånn IKEA-boks, og jeg har ikke hatt peiling på hva jeg skal bruke de restene til. Og så, som jeg sa i denne episoden der, så ble jeg inspirert av Anne i bag strikkfasaden, og Lina i strikkeloppen. Håper det var riktig. De skulle strikke seg noen røde gensere, og så Anne sin røde Vilfreda, den er smashing. Så jeg ble inspirert. Og har strikket mer enn Ranunculus av de 69 grammene, og jeg brukte hvert eneste gramma. Så det var bare endene jeg måtte klippe av som hadde festet, som var igjen. Så jeg er veldig, veldig fornøyd. Jeg fikk brukt opp rester som har ligget i noen år, og fikk meg enda en genser ut av det. Det synes jeg er helt topp. Så det er Ranunculus, og problemet mitt var jo, hva skulle jeg gjøre med ærmene? Og som dere ser, så ble de sånn. Tusen takk for alle tilbakemeldinger på hva jeg burde gjøre. Det var veldig delte meninger. Noen syntes korte, noen syntes lengre. Puffærm, altså, det var mange gode forslag. Men jeg hadde et inderlig ønske om å bruke opp så mye som mulig av det garnet, og jeg fikk jo brukt alt. Så jeg tok rett og slett, når jeg begynte på ærmen, så delte jeg det bare opp. Det jeg hadde igjen i to, og så strikket jeg på så langt jeg kunne på ærmene, og så har jeg ikke felt noe, så de blir litt sånn løse, som dere ser. Og så er den ikke så veldig lang heller, så når jeg har en bukse med høyt liv, sånn som denne, så funker det veldig greit. Så jeg er kjempefornøyd, altså. Og han er jo så luftig og lett og deilig å ha på seg. Så fornøyd med min røde genser. Så tusen takk for inspirasjonen, Anne og Lina. Det var gøy å bli inspirert og komme på det garnet som bare lå der. Som endelig fikk det Lino. Ja, det er gøy. Ja, så nå jeg har lyst til å sette meg ned og strikke og åpne kalenderen for i dag. Og få strikket lappen i teppet mitt. Og strikke videre på julelua til Brit. Brit strikkenerd, sin adventslue. Det er veldig, den blir så fin. Jeg skulle jo tatt den med opp for å vise den til dere, men det får jeg prøve å huske å gjøre. En annen dag, for nå er jeg oppe og den ligger nede i strikkekroken, så ja, men den blir veldig fin. Veldig gøy. Jeg lurer på hvordan julesangeren er inspirert av. Det er sikkert noen som har skjønt det, men det har ikke jeg. Så jeg er veldig spent på det. Ja, men jeg ønsker dere en fortsatt god tirsdag. Kos dere, og nyd øyeblikkene, og så ses vi igjen i morgen. Ha det godt! Done we now.
Thank you.